Pilotprosjektet ble initiert av fylkeskommunen. For meg så var det nesten for godt å takke nei til. I Rogaland så diskuterer vi ulike tiltak for at vi skal klare å bli enda bedre på dette med sunne matvaner blant elevene på videregående. Vi har hatt ett års fokus på sunn mat, en sunn og trivelig kantine. Vår kantinedeler var jo veldig positiv. Vi ville gripe sjansen for å få en mer ernæringsrik, fullverdig kosthold til våre elever. Skoledelsen må være involvert. Det handler om økonomi. Det handler om det personalet vi har. Og særlig i oppstarten er det viktig at fylket er med. Fylket ville gjerne at elever skulle være involvert, så de var involvert fra dag 1. Hvis vi selv legger merke til at det er noe som mangler, så har vi mulighet til å gå til elevrådet. Vi hadde både en online postkasse og en postkasse i enden av kantinen. Cirka 80% av skolens elever ønsker mer ernæringsrik kosthold. Hvis vi spiser sånn som vi gjør nå, så får vi mye mer energi enn hvis vi går på butikken og tar oss et par boller i pausen. Det går på bedre konsentrasjon, det går på yta bedre, det går på trivsel, det går på investering i egen helse. Det koster mindre å forebygge enn å reparere. Det er jo mulig å gjøre enkle grep som likevel i lengden får stor betydning for helsa til den enkelte ungdom. Så jeg oppfordrer alle til å gå inn i dette arbeidet, for det er jo meningsfullt. Det kan være med å legge noen ekstra penger i starten for å komme i gang, for det hender jo at det tar tid å endre vaner. Dager der du får smaksprøver, der du promoterer tingene som du finner i kantina, gjør at du kan smake på ting som er i kantinen uten å måtte betale for det, og da er det enklere å kjøpe det senere, og da blir det enklere å vri vanene dine. Du serverer så mye at alt er disse favorittene her. Ja, det er vanskelig å velge. Ja, men hvis du får noe som er kjempegodt, så vil du ha det igjen da. Gulrotsuppe vel? Ja, det må være noe med curry. Veldig god. Vi håper at politikerne er velvillige og tar oss på alvor. For her må vi dra samme retning. Piloten handler jo om å gjøre de nasjonale retningslinjene til våres egne. Og basert på de erfaringene vi har gjort i løpet av det året, så har vi nå en guide som andre skoler og andre fylkeskommuner kan gjøre seg nytte av. Det er bare litt oppfølgning, veiledning, så går det så fint. Helt ærligt.